Ja, hva heter du og hvor kommer du fra? Jeg heter Runar Landro og kommer fra Indremisjonsforbundet i Sandnes Fredheimforsamling. Og dere har brukt NAMU. Hvor lenge har dere brukt det? Vi hadde vår første NAMU-undersøkelse i 2001 og har hatt 6 undersøkelser i forsamlingen. Naturlig menighetsutvikling. Hva har det betydd for dere under de her årene? Aller mest en bevisstgjøring. En hjelp til å tenke hvorfor vi gjør ting, hvordan vi gjør ting, og et apparat, en metode til å måle om vi gjør de riktige tingene. Så for oss har det vært en veldig viktig metode til å sikre at vi arbeider klokt, arbeider bibelsk, arbeider sunt, og gjennom det har vi fått veldig mye hjelp til å gjøre ting bedre, kanskje unngå noen smeller som vi ellers hadde gått på. Veldig godt arbeidsverktøy. Hva har Gud gjort i menigheten under de her årene da? Mye. Vi begynte på et lavt nivå, det våger vi å si. Og vi fikk sjokk når vi tok vår siste test i 2012. Menigheten har bokstavelig talt mange doblet seg i denne perioden. Mange flere av våre medlemmer er aktive, bevisste, stolte over menigheten og over troen sin. Vi når ut til nye grupper. Flere bruker sine nådegaver. Og jeg tror nok vi har en mye bredere plattform som menighet enn det vi hadde før. NAMU har hjulpet oss til å se på en måte Guds rike som ikke bare å forkynne et ord, men å leve et budskap, formidle det, møte mennesker på flere forskjellige måter. Et veldig godt verktøy, og Gud har gjort mer enn vi fortjener.